Should all acquaintance be forgot, and were never brought to mind? Should all acquaintance be forgot, and all long slain? Ja, den vel ganske kjent. Velkommen, torsdag. Burns Night har jeg valgt å kalle det her. Skotsk altså, sist mandag 25. Var det Robert Burns sin bursdag, og I Skottland det ganske stor feiring. Og så jo kanskje ikke Robert Burns så kjent I Norge, bortsett fra akkurat den her, og Long Syne, som vel kanskje de fleste kjenner til, når de I hvert fall høyer den da. Så jeg skal ikke synge noe mer, jeg skal ikke lese noe mer dikt, jeg skal få lære litt om Robert Burns ikke så veldig mye så skal vi smake litt ost og så skal vi drikke litt whisky og det stort sett sammen nei, ikke stort sett sammen feirer Burns Night som enten kan være på bursdagen eller på en måte en dag nærmest liksom som svenskene feirer midtsommer som det måtte passe. Og så her I huset var det, eller liksom sånn her I studio, var det på torsdag, for det var naturlig. Og så har kanskje dere fått med dere at det var vanskelig å få tak I skotsk ost, så jeg har bare en sånn. Dessverre skulle jeg gjerne hatt litt andre, litt flere, men det jo ikke mulig å reise, det ikke mulig, det ingen som tar det inn. Og så videre, så det nå, så jeg var til og med innom butikken Iceland, som brittisk, var rent nostalgisk, der jeg gikk og så i diskene og alt det brittiske, har liksom ikke vært I stunden, har ikke tenkt på det, men der fikk jeg shortbread, det hadde sikkert fått meg et vanlig norsk supermarked også, så det, så, men handlet jo det der, jeg hadde kanskje et håp om at de hadde et eller annet skotsk, men, og det hadde de sikkert uten at det liksom var at jeg fant det I hvert fall så, og disse Burns Night festene, de kan være alt for ganske formelle med mat og drikke og diktlesning og sånn til ganske røltete fester, og så det kanskje de fleste et eller annet imellom så sånn det så, men vi skal ikke gjøre det til mer enn at litt sånn geografi på Robert Burns, da han ble ikke så gammel, født 25. januar som sagt I 1759, døde I 1796, datum 21. juni tror jeg, men det ikke sikkert. Så han ble 37 år, men han fikk gjort en del, skrev en hel haug med dikt, fikk 12 barn, og hvis vi ser bort fra at I hvert fall to av disse 12 barna var tvillinger, så var det med, eller alle bortsett fra de to hadde forskjellige mødre, så jaggu meg har han drevet på I sitt korte liv. Sleit nok litt, både på grunn av sitt litt sånn ustfevende forhold til kvinner. Han var ikke spesielt vellykket annet på diktinga si. Prøvde seg som bonde to ganger og feilet begge. Så det noe så. Jeg fra en liten plass, en bondesønn da, vokste opp I fattige kår I en plass som heter Alloway I Ayrshire. Og for de da som har grep sant og interessert I sant, så vet jo ikke det at det en fe-rase eller en ku-rase da. Krøtte-rase, alt dette sånn. Veldig bra faktisk, sånn melkemessig og ostemessig, den er skotsk. Var ganske revolusjonær, påvirket av den franske revolusjonen, men var også naturlig nok, med 12 barn med 10-11 forskjellige mødre, så var han ganske romantisk av seg. Men hvorom allting så han blitt Skottlands nasjonalpoet, nasjonaldikter, og det jo derfor han blir feiret.
Det er mange dikt som er oversatt til norsk. Henrik Wergeland har gjort, Hartvig Kirand har gjort det til nynorsk, det kan du tenke meg flott. Og han var en veldig sånn forkjemper for på en måte det skotske språket, og det viser jo altså all long syne. Så er jo vel liksom sånn skotsk-engelsk det da, litt sånn blanding mellom det. Så det er nå det. Så det var Burns Night. Nok skal man jo gjøre når man skal lage en video hver vike og ha en lang anledning. Det er sikkert mange andre som går med hus forbi. Men det er nå så. Og så sier vi noe sant, så skal vi ha whisky. Kan dere se det da? Den er en maltwhisky, den heter Glenmorangie. Jeg tenkte kanskje at den heter Glenmorangie, men det heter den ikke. Den heter Glenmorangie. Den kommer fra en by som heter Tain på østkysten, rett nord for Inverness. Et stykke. Så det er ganske langt nord i Skottland på østkysten da. Vart startet av en eller annen kar langt tilbake i tid, husker jeg ikke når det var, men det er noen hundre år siden, vil jeg tro, sånn rundt det. I dag er de eget av Louis Vuitton, eller hva det heter, Hennessy Moët, som er et stort vin- og brennevinselskap og væskeselskap da, mot firma. Ganske digre, Erik. Så, og den whiskyen den har, den heter Original, The Original, 10 years old. Er det samme kurant nok. Jeg har kjøpt den på Tesco i Lerwick på Shetland for noen år siden, så det viser jo hvor mye whisky jeg drikker sånn i det daglige. Det er ganske lite. Så det gjorde jeg meg når jeg studerte. Da drakk vi whisky, og jeg studerte i England, så vi handlet alltid med litt whisky når vi var hjemme da. På tekstfilm, det var vel ikke en helt sånn stor kvaliteten, men ok, det er noe så. Whisky er jo godt det, for så vidt. For å si det sånn. Så det er det, og så har vi shortbread, som er en skotsk kake. Den har de laget ganske lenge. Den første oppskriften er fra 1736, tror jeg. Som første skriftlige, men det samt på 1300-tallet, så vet jeg at de har laget shortbread. Og så er det forskjell på shortbread og shortcake. Shortbread skal ha smør i seg, shortcake trenger ikke det. Altså, den kan ha annet fett, altså. Det kan være margarin og sånne forskjellige greier. Og hvorfor heter det shortbread? Altså, short betød, jeg vet ikke om det gjør det nødvendigvis i dag, men det betød liksom sånn, altså smuldrette, og den er smuldrette denne kaken her. Skal vi se om vi får vist dere det da, liksom sånn. Her er den. Sånn, den er jo litt sånn sprø. Og smuldre, i motsetning til lang da, som er mer liksom sånn elastisk, liksom tøyelig. Så short og lang, short er spredt, lang er tøyelig. Så derav navnet, fra gammelt av. Så og det er jo på en måte blir definert som det ultimate av skotsk kakebakking, dette shortbreddera. Og sånn, og det er jo greit det. Det har vi det, er litt sånn sukker på det. Jeg vet ikke om dere ser at det kan, det ser ikke dere at det skiner litt i det. Men der er litt sånn sukker. Så ganske fett, godt smør, altså smør er jo flott. Så da, whiskyen min, den her blandet ut med noen få dropper vann. Det skal dere gjøre når dere bruker maltwhisky til ost. Det går godt an å drikke whisky til ost.
Noen dråper vann. Jeg har nok litt mer enn noen dråper vann, liksom sånn. For å få den litt ned i alkohol. Og så skal ikke det være, jeg vil jo si det skal være single malt, det er jo greit. Men det skal ikke være for mye røyksmak i forhold til hvis dere skal ha den til ost. Skotske oster og whisky er flott, og kanskje spesielt og, den osten vi har i dag, altså Isle of Mull, som kommer fra Isle of Mull, fra Tobermory, eller Tobermory, vet ikke. Men ganske godt faktisk. Ja, Tobermory, eller Tobermory, der veien enda, har jeg sagt det en gang faktisk i 2012. I august 2012 var første gang jeg skrev om osten Isle of Mull. Og så sier jeg Isle of Mull, og det er fordi at jeg har studert i Manchester, og der sier de det. De sier pub, og de sier butter, og de sier love, og de sier butt, og de sier, ja, litt sånn other, og litt sånn. Så det henger litt igjen innimellom da. Så derfor så blir det litt Isle of Mull da for meg, men litt sånn received English, og received pronunciation, så heter det Isle of Mull. Ja, Tobermory, der veien enda ligger på nordsiden av øya, det er jo indre hebridene det her. Ganske værutsatt, selv om ytre hebridene ligger utenfor og tar av litt av Atlanterhavet, så er det ganske værhardt. Og så ligger vel det, er vel sånn et smalt sund der, altså Sound of Mull. Som går ved siden av, og i Tobermory er det for så vidt, ja, det er jo sikkert mer, men det er to ting som er verdt å merke seg. Det er altså da Garen Skibroa, som lager, og ysteriet der, som det er en gårdsost, altså, som lager Isle of Mull-osten, og så likevel ligger Tobermory Distillery, som da lager Tobermory Whiskey. Det har de på Pole, en 12 års gammel single malt, og så lager de visst nok også, skal vi se her, jeg har litt sånn fuskelapp på ene siden min. De lager også gin, den kunne jeg for så vidt godt tenkt meg å få tak i, men veldig dårlig distribusjon da, men det går an da å bestille den. Så det er to ting da, som, de lager nok mer whisky som ikke er i Norge. Liksom. Så det var den man skulle ha, men det som på en måte er linken, hovedlinken mellom de to, det er at buskapen på garen Skibroa, de blir delvis fôret på mask fra whiskyproduksjonen, altså Malta brygge vel det da, bygg, ikke brygge, bygg. Så slik at de får gras, og de får nok litt silo, og de får da mask fra whiskyproduksjonen. Sånn, så om det har noen påvirkning på osten, ja, det vet man jo ikke. Da får man jo sånn sett aldri vite før eventuelt slutter med det. Men disse to som, eller denne familien som driver denne garen, da, de flytter jo fra Sør-England, og fruen på bruket. Det er hun som ysta, hun gikk i ystelære i Somerset, og det er jo cheddarostens annet sted. De påstår selv at det her er ikke noen cheddar, men det er alle andre sier jo at det her er en cheddar. Men det er greit nok, man kan jo si at cheddar er fra Somerset, og alt annet er på en måte cheddar-type. Cheddar-stil, og det er helt fair. Men de kjøpte jo dette nedfallende gardsbruket da, og begynte å renovere, og det er jo værhardt her, og de la nytt tak på fjøset, og første vinteren så blåste hele taket av.
Så da måtte de begynne på ditt. Så de har hatt sine utfordringer underveis, det har de hatt. Men god ost lager de. Det gjør de. Så skal vi se her. Benke, sånn, ja. Så kan vi nå smake på det her. Den er ganske lys i fargen. Det er absolutt ikke så... Ja, jo, man kan jo si det. Oi, det er rart, litt sånn hull i den, ser dere? Her også, litt sånn, ja, det er jo fint, for så vidt. Nydelig duft av den da. Jeg vet ikke om det er noen som har Eiland Mal der ute, hvis dere bor i Oslo, så har jeg fått tak i min på Fromageri, det var den eneste som hadde den som jeg vet om. Gutta på Høyvind, eller gutta i mathallen, får den i neste vike. Men det hjelper ikke akkurat i dag. Så, ja. Fin duft, Anna. Litt sånn skarp. Det er jo typisk for cheddar at det er litt sånn krydder i det. Cheddar skal være litt skarp. Og så har du jo en egen benevnelse som heter sharp cheddar. Jeg varmer den litt for å få ut litt mer sånn aroma av den. Ja, det er jo melk da. Jeg har jo lovprist den osten før, men og det er så mye god smak. Og det her er sødme, en liten grann fjøs. Og her er vind rundt nordjusnovene, og storm og søve, nordveste. Det er fint, ja, jeg vet ikke. Kan godt være sørvest. Ja, du, det der fungerte veldig flott. Det må jeg prøve. Stilig. Vannet tar jo litt sånn spissen av visken, og det er litt viktig, den runder den litt av, og det er veldig overrett. Så, selv om da visken kommer fra østsida, og øl og møll ligger jo på vestsida, altså hybridene er på vestsida av Skottland, helt nord, så... Til det trykksum, så er det lera. Men når du drar inn pusten, holder det for noe, så tygges og fanger opp en del aroma, litt smak, som du kanskje ellers ikke får. Veldig kremete i munnen. Sånn elastisk, nydelig god, kraftig. Så sånn, kanskje vi skal prøve med litt shortbread? Ja, men... Jeg har godt det, men det blir ikke noen vane. Jeg vil ha mine, i den grad jeg spiser kjeks til ost, så vil jeg ha de på en måte slankere og mer nøytrale. Her er det sukker, her er det bøttevis med smør, så det er ganske feit kjeks. Unnskyld. Så, ja. Men da osten som også har ganske mye fett i seg, så blir det kanskje litt voldsomt, men kjeksen er fin. Jeg
smakte litt tidligere og tok den til en kopp kaffe, det var helt fantastisk. Du kan både dyppe den ned og, i kaffen og sånn, men ikke holde for lenge for å forsvinne. Den var ganske porøs, sånn. Så det. Men osten, det er det som er temaet her. Veldig god, kraftig. Ja, det må jeg si. Hvis ikke du har den, hvis ikke du har smakt den, smak den. Sammenlign gjerne med en annen cheddar, sier ja, Montgomery eller Keens. Kanskje Montgomery, for den er litt annen, litt mer moderne i stilen. Den her er litt sånn rustikk. Det synes jo jeg er veldig flott at den er. Og sammenlign de to. Eller så... Det er fantastisk godt. Jeg synes det... Enkelte vil nok synes den er litt kraftig. Det er jo litt mer enn når du spiser så mye ost, så vil du etter hvert ønske eller ha behov for at det er litt kraftig. Ja, fint. Og det her kan man jo bruke til annet enn bare å sitte og maule sammen, så du kan... Du kan ta den på en sandwich, du kan raspe den over bolognese-sausen din, eller ja, hva som helst. Ta den i risotto i stedet for parmesan, eller et eller annet sånt. Det er mange muligheter. Så du kan lage ost-toast, litt Worcestershire-saus og på toasten, og ost oppå der. Og... sånn, så blir det helt fantastisk. Kan lage en Welsh pit, det må du slå opp i en oppskrift for å finne. Så, men å bruke den på det. Så nydelig ost. Så kommer det altså fra et lite gardsbruk, ytterst da, men i hvert fall langt ute på dine øya hvor veien ender. Og Tobermory, er en fantastisk liten by, den er så pittoresk. Du har liksom sånn havnepromenade der, og så har du husrekker og små fargerike hus, akkurat som du skulle ha vært ved Middelhavet, liksom fiskelandsbyene. Og det er ikke noe sånn kvitsølandsby, nei, der har hvert hus sin farge, og det er hele fargespektret, altså det er som en regnbue bortover her. Det er så fantastisk. Det er fint der. Sier jeg som da aldri har vært der, men en dag må jeg jo komme dit også. Så det er mange plasser, men akkurat nå er ikke det tida for å reise. Så sånn er nå det. Så greit, det var vel det. Eilom Møll altså, prøv å få tak i den, smak på den, kos deg med den. Har du whisky i huset, så smak gjerne det. Ellers en kopp te fungerer veldig fint. Det var jo bare så vidt jeg tørde meg ut av huset for å handle i dag, så nedstengt som Oslo er, men det gikk noe greit det da. Og så når jeg likevel var i butikken, så fant jeg jo, en annen liten perle. Jeg hagler litt inn med Messenger her hvis det går i mikrofonen, men det får noe bare ved. Og det var altså Parmigiano Reggiano av brunku. Altså de fleste Parmigiano Reggiano er jo av Holstein, fordi at de trenger buskap som melker mye, for det er stor etterspørsel. Og så har du jo kvit ku, vakke Bianco, og så har du vakke Rosso, og så har du kanskje den mest originale, vakke Bruno, har jeg sagt, brunku, og jeg har litt parmesan av brunku, og den skal vi smake på neste torsdag, altså førstkommende torsdag om en vike. Så da blir det Parmigiano Reggiano. Hva som skal drikkes til det, om det skal drikkes noe helt, det vet ikke jeg, men mange vil jo foretrekke Nebbiolo, en vin på Nebbiolo til det, altså Barbaresco eller et eller annet sånt. Lokale drikker gjerne også en Lambrusco, altså litt sånn muserende, sprudlende rødvin, så for så kanskje blir det en kopp til et glass vann, det kan det godt være.
Men det om en uke. Inntil dess, hold avstand, bruk munnbind, vask hendene. Ja, gjør helt annet. Prøv å unngå flest mulig og holde det til kohorten din. Så kommer vi oss igjen. Så ha det så godt. Takk for nå.